løgn, forakt for demokratiske spilleregler. I Norge er vi jo veldig glad i den amerikanske venstresiden. Det er jo oi, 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 det er jo ingen grenser. De får Nobelpriser, og de blir hyllet, og de har det fint. Men den amerikanske høyresiden har vi aldri skjønt. Den store overraskelsen er jo at Trump har gjort det så godt. Det er jo ikke bare meningsmålinger som gremmes over det. Det er jo mange som har gjort analyser. Men at han vant Florida såpass klart, at han vant Ohio såpass klart, at han vant Texas såpass klart, det er jo bemerkelsesverdig. Det er en katastrofe i USA. Det er drept flere mennesker i denne smitten enn de gjorde under 2. verdenskrig. Så det er svært. Vi får inntrykk av at valgkampen er mer omstritt og skittende med årene, men er det så sikkert? Selv valg på 1800-tallet var dominert av skittenspill. De tok i bruk avisene i svertekampanjen mot hverandre. Adams sendte ut sine folk for å grave opp så mye smuss som mulig om Jacksons ektefelle. Så selv for nesten 200 år siden var valg preget av kontroverser. Kanskje det ikke er så stor forskjell på valg før og nå likevel.